slukket både flammene i etter. Nå er det sånn, Nora. Så vi får opp noen som kan ta bildet. Kjempebra. Da får vi erstatte fotograferne med de som faktisk skal på scenen. Da må du ta ned. Kamerater, vi er mange, og vi kommer til å bli enda flere. Vi venter mange busser fra omegn av Bergen, som skal fylle Torgallmenningen helt til den stopper full. Så det er jo sånn at da må vi trekke oss litt sammen etter hvert. Og jeg håper dere ikke har noe imot litt intimitet, sånn sett. Men jeg skal ikke vente lenger. Da er det sånn at vi har noen gromgutter fra Bergen, internasjonalt anerkjent, som skal sparke i gang showet. Datarock, vær så god, scenen er deres! Men vi kan faktisk kjenne fysisk varmen fra dere. Deilig. Ok, da vi skal få gå til å danse enda mer. Og da skal Kjetil her vise en dans som absolutt alle klarer. Ok? Alle må gjøre denne dansen nå. Thank you.
til. Er vi sikker? Ja! Dere har sett om neste sendinger.